Subscribe. Hallo, hallo. Dere lager ny world. Den heter Multicraft. Yes, hardcore. Den var kreativ. Da svevel. Her, men jeg skal finne og så kommer jeg på en øy. Ja, så det gikk jeg ikke tatt over hele landet Minecraft. Jeg har blitt godis jeg måske få spist opp her. Men ja. Så må vi subscribe og møte over en tatt her. Så min tron. Subscribe. Ja. Hør du. Jeg vet ikke hva du husker. Ja, det var god på her. Ja. Det på en av dekstusen, ser jeg. Ja. Ja. Det er bare wood. Det var noe jeg har sett på kjøkken, så det er veldig masse ting jeg synes du åker. Så da vet jeg ikke hvorfor du åker skal ha bakgrunnen. Så ja, den lurer jeg i hvert fall. Det er artig på Minecraft. Klokka er 9. Kvart over 9. Vi kan jo si 15 minutter over 9. Men ja. Kommenter om du liker skinnet mitt eller ikke. Kommenter på det. Det er viktig. Ja, det kommer et F, ja. Musikk, det var litt musikk på. Jeg bruker helt vanlig av det. Så det er grunnen for at bare skulle Jeg har satt i gang å starte.
Subscribe. I'll talk to the start the intro. And hope a big intro, man. But I think mentions have posted start the opposite. Nå bør jeg frem opp i hjørnet her. Nå er det på 1-7 minutter. Så jeg skal få det også. Så... det bare... Så jeg har det nå, så starter jeg å fortsette etterpå igjen. Ta-da!